3-3-6 var det. Mm. Da har vi en puck, en ishockey, eller en spiller, en ishockey. 3-3-6. 3-3-6, side 82. En ishockeyspiller som slår en puck med massen 0,17 kilo. Så vi har altså en masse på 0,17 kilo. Slik at pucken får en fart på 20 meter per sekund etter å ha vært i kontakt med med hockeykølla over en distanse på 0,5 meter. Så jeg må prøve å lese litt, altså skjønne hva som skjer. Den står opprinnelig i ro, pucken, sånn som jeg forstår oppgaven. Så den har en startfart på 0 meter per sekund, og den får en fart på 20 meter per sekund. Og det etter å ha vært i kontakt med hockeykølla over en distanse på 0,5 meter, så vi har en strekning på 0,5 meter. Så i løpet av, altså over den strekningen på en halv meter, så har farta økt fra 0 meter per sekund til 20 meter per sekund. Ja, der står det startfarta i 0 akkurat, og vi går ut fra at akselerasjonen er konstant. Så vi vet at det oppgaven begynte med, det er at vi vet at farta økte fra 0 til 20 meter per sekund. Men da vet vi ikke enda om hvordan den øker. Det kan godt være at den øker sakte til å begynne med, og så veldig fort etter hvert. Men nå får vi vite at akselerasjonen er konstant. Og det betyr, siden vi nå vet at akselerasjonen er konstant, så betyr det at vi kan bruke de formlene vi har for bevegelse med konstant akselerasjon. Friksjon mot isen er så liten at vi kan se bort ifra den. Så friksjon... null friksjon. Og da kan jeg tegne den pucken min. Da kan jeg tegne at den har en gravitasjonskraft, eller en gravitasjonskraft som virker på den. En normal kraft. Og så er den, når den er i kontakt med kølla, så vil den jo være skjøvet av kølla. Så jeg kan tegne den krafta her, S. Jeg tegner det som en... det ser ut som en trekkraft, men det blir litt ryddigere i tegningen min. Det spiller ingen rolle egentlig hvor vi tegner den ifra. Så da har jeg den krafta, og det er i den tida. Det her gjelder... altså, mens kølla er i kontakt. Hvis du husker det her med biljardkula, det er bare mens det er kontakt mellom kølla og pucken at den krafta S virker på pucken. Når kontakten opphører, og at pucken bare lever sitt eget liv, da er det bare N og G som er igjen. Det er ikke noe som skyver den lenger. Da bare fortsetter den med konstant fart, for at det er ikke noe friksjon. Det er en misforståelse som ofte skjer, at man tenker at på grunn av at den er fart, så er det som om det er noe som skyver den, men det er det altså ikke. Ja, og så skal vi finne akselerasjon. Hva er akselerasjon A? Da bruker vi Newtons andre lov. Som sier altså summen av kreftene, det er N pluss G pluss S. Og de to, de nuller hverandre ut. Så da har vi bare S igjen. Så summen av kreftene, det er S. Så det betyr at S, og jeg trenger ikke å skrive det i vektorform, jeg bare skriver da, hvis det bare er en kraft, så kan jeg bare skrive S er lik M gange A.
Så det fører til at A er lik S delt på M. Ja, egentlig så er jeg nå på nå blander jeg med spørsmål B da. For jeg kjenner jo ikke kraften. Så det her må jeg ta i spørsmål B. Så så la oss bare la det stå her, sånn at vi har det til spørsmål B. Til spørsmål A er det egentlig bare en, da handler det ikke om, da er det ikke en oppgave om kraft, da er det rett bare en oppgave om bevegelse. Vi vet noe om den bevegelsen, vi vet startfarta, sluttfarta, og den strekningen det har gått over. Så da går vi i formelsamlingen vår, og så ser vi om vi har en A der, men da trenger vi tida, og så har vi, ja vel, vi har ikke noe annet A-er, så da noe annet formel for A. Så da må jeg egentlig gjøre det her i flere steg. Så jeg skriver den formelen som jeg kan. A er lik V minus V0 delt på T. Og jeg kjenner V og jeg kjenner V0, men jeg kjenner ikke T. Så hva er T? Og da, det betyr at jeg må liksom ja, gjøre et, jeg får ikke svaret i bare ett steg. Jeg må regne litt mer. Så da må jeg finne ut om jeg kan regne ut T, og her er det to formler. T er lik 2 ganger S delt på V0 pluss V, og T er lik V minus V0 delt på A. Så den første formelen, der har jeg alt jeg trenger for å finne svaret. Så som sagt, det kan hende at jeg finner en formel som, hvor jeg ikke kjenner alt, men la oss, og at jeg ikke finner noe bedre, så la oss skrive den, og la oss se om de tingene jeg ikke kjenner, dem kan jeg kanskje regne ut på et annet vis. Så T, det var altså 2 ganger S delt på V0 pluss V, 2 ganger S delt på V0 pluss V, og 2 ganger S, S det var 0,5 meter, V0 det er 0 meter per sekund, og V det var 20 meter per sekund. Mm. Så jeg får altså 0,5 delt på 10, kan vi si. Så det blir 0,05. Og så er det S-enheten for tid som er sekund. Så tida er 0,05 sekund. Altså en 500 dels sekund tar det. Og det er altså ikke at vi er eksperter på akkurat det der, men det høres, vi har jo en tiendedel sekund, det er noe som vi klarer å forestille oss omtrent. Altså, vi kan nesten telle, hvis vi teller veldig fort, så vil vi kunne telle tiendedel sekunder. Og så, hvis vi tenker hvor fort det går når jeg slår i en puck, det er ikke usannsynlig at det er halvparten av en tiendedel sekund. Så da har vi tida, og så skal vi ta, ja, det var ikke det som var det endelige svaret, så tar ikke to streker ordentlig. Og så tar vi A er lik V minus V0 delt på T. Nå kan jeg altså, nå vet jeg hva T er, så det er 20 meter per sekund minus 0 meter per sekund, og delt på 0,05 sekund. Så det blir 400, hvis jeg tar feil, meter per sekund i andre. Altså dele på 0,05, det er det samme som å gange med 20. Så 20 ganger 20, det blir 400. 400 meter per sekund i andre. Og da, nå vet jeg hva akselerasjonen er, og siden jeg også kjenner massen, så kan jeg bruke Newtons andre lov. Så her er altså, når jeg da går på B, så kan jeg gå nå rett på og skrive at S er lik M ganger A. Så der ser jeg også at den skyvekraften, jo større massen er, desto større må skyvekraften være. Og jo større akselerasjon er, desto større må skyvekraften være. Så både massen og akselerasjon påvirker. For å få, vi har en gjenstand som skal øke sin fart fra 0 til 20
på en, over en strekning på 0,5 meter. Hvor stor den kraften, hvor stor kraft vi trenger for å få den fartsøkningen til, det avhenger både av massen på gjenstanden og av, av akselerasjon. Ja. Akselerasjon er vel egentlig er vel gitt. Hvis vi sier at det er konstant akselerasjon, så får vi ikke, så henger det sammen egentlig med den fartsøkningen. Så da burde jeg ikke sagt noe, altså akselerasjon den blir gitt, men jo tyngre gjenstanden er, desto større kraft må vi bruke. Og det er også, det virker også logisk da. En tung gjenstand må du bruke mer kraft for samme bevegelse. Så S er lik M ganger A, og det var altså 0,17 kilo ganger akselerasjon, som er 400 meter per sekund i andre. 68, det blir 68 da, hvis jeg ikke tar feil, newton. Mm. Og 68 newton, det er ca. 70 newton, delt på 10, det blir 7, så det er ca. det samme kraft som du trenger for å holde 7 kilo, altså for å holde 7 kilo, en vekt på 7 kilo. Det er omtrent den kraften, og det er også, ikke sant, tenker seg, gir det svaret her mening, kan det sammen, hvis jeg sammenligner det med, altså, ja, erfaringsmessig, hvis jeg har slått en gang med, en gang en puck, kan det være noenlunde samme kraft som jeg trenger for å holde 7 kilo, og det høres ikke helt urimelig ut. Det er jo en oppgave med pumpe i innleveringen. Der er jo også, der får man jo, der regner man ut en kraft, og da er det veldig greit å stille seg spørsmålet, virker det? Altså når jeg, min erfaring med å pumpe opp et sykkeldekk, hvor mye kraft tror jeg at jeg bruker egentlig? Kan det stemme?